Care of the Bombing. Matt, was like them Holocaust? God, definitely, yeah. Matt, don't ever say the two, go do men. Ha? How am I? Okay, definitely, yeah. Let's go around, man. Holocaust, but here, Brenner for. Okay, definitely, yeah. Det folkemord av jøder. Hvor mange personer som døde? Det finnes jo jøder ennå her i verden. Det finnes jo jøder ennå da. Alle ble jo ikke utryddet. Det var jo ca. 6 millioner jøder som døde. Wow. Hva skjedde med alle synagogene og alt det de eide? De brant ned alle synagogene. Hvordan så du forskjellet på nazistene og jødene? Hvordan så du forskjellet på nazistene og jødene? Jødene er et jødeting, bare man så forskjell på jødene og nazistene. Var det bare jøder som døde? Det var andre også som døde. Hvem da? Sigøynere, kommunister og russere. Jo, gjør det! La oss ikke glemme polakkene. Hvordan fikk de samle alle jødene? Det er jo så mange av de. Alle ble presset inn gett. Åja. Drepte de alle jødene i gettoene? De flyttet alle jødene til konsentrasjonsleirer der de gasset de. Grusom. Ja, ja, jeg stikker, karer. Jeg må ta meg en lur. Ha det! Ha det, Erik!